Dette kunne være firesolerdagen. Arad visste ikke nøyaktig. Bestefaren hadde fortalt at den vanligvis kom 3-4 dager etter vårens første hetedis, etter den stille, trykkende varmen som fikk vannflaten til å ligge helt i ro, uten en eneste krusning. Han hadde gått ned til stranden denne morgenen etter at de to yngre søstrene hadde dratt til markedet, og der ble han stående og speide inn mot de gulbrune fjellene i sydvest. Klokken var knapt 8, og solen la et litt blålig skjær inn i kløfter og skar. Så fulgte blikket hans fjellene og åsene sakte ned mot sjøen med de hvite, salttrukne strendene, der solen enda ikke slapp til. To ganger tidligere i sitt 14-årige liv hadde Arad vært så heldig å fått øye på firesolen, dette merkelige fenomenet som visstnok bare kunne inntreffe én gang i året, og som Allah ga som et tegn på at et godt og utbytterik år var i vente for den som så det. Slett ikke mange visste nøyaktig hvor de skulle vende blikket for å finne firesolen, og om man kunne se den, kom helt an på hvor man befant seg ved sjøens bredder. Nøyaktig der han sto nå, hadde bestefaren vist Arad hvor han kunne rette blikket. Mot et område i den blanke vannflaten, rett under tvillingklippene i sydvest. Akkurat der kunne plutselig fire soler dukke opp. Fire soler som speilet seg i det stille vannet, og som liksom danset rundt hverandre i en erten lek. Noen få minutter kunne dette ses, like før den virkelige solen brøt fremover åskammene i nordøst. Da forsvant synet, og ville ikke kunne vise seg før neste år. At dette virkelig var et godt tegn for alle som var så heldige å få øye på det, var det ingen tvil om. Arad husket fra da han var 8 år, hvordan de to geitene de eide hadde fått 3 lam hver, da Arad og bestefaren sammen hadde sett firesolen den våren. Dette var første gangen. Andre gangen var Arad alene ved saltpumpen og var 12 år. Da hadde bestefaren vært død i over 1 år. Men han hadde altså plutselig fått øye på firesolen denne morgenen, før han startet saltpumpen. Og hva hadde ikke skjedd noen måneder senere? Jo, saltprisene på markedet hadde steget til nesten det dobbelte, slik at begge søstrene hans fikk råd til å kjøpe seg nytt kjolestoff, og han selv et par nye sandaler av beste kamellær. Nå sto han der og speidet igjen. Det skulle være riktig tid. Kanskje i dag? Kanskje i morgen? I nesten 10 minutter sto Arad og stirret ut over den blanke sjøen. Ikke en krusning. Ikke tegn til bevegelse, bare tørr, behagelig morgenvarme. Men ingen soler danset i vannflaten under tvillingklippene denne morgenen.